Ja, president. Denne debatten har vært avklarende i den forstand at representanter for både KrF, Senterpartiet, Høyre og Fremskrittspartiet har gitt uttrykk for at man fortsatt bør forholde seg til kommunelovens betegnelser med kommuneråd eller byråd. I denne debatten har det da også vært nødvendig å omtale regjeringen for den nasjonale regjeringen. Og det blir jo ikke mindre forvirring hvis man skal snakke om lokale regjering og nasjonale regjering. President, landet har én regjering, og vi trenger ikke flere.